Kenneth Lone, dere arrangerer også en Grand Prix til lørdag. Du er leder av klubben. Har dere kontroll? Vi har så god kontroll vi kan ha, føler vi. Det er jo alltid ting som dukker opp, uforutsette ting, men det gjelder å ta det der og da. Og vi har jo vanvittig dyktige folk i komiteen som jobber med dette her hver dag nå, og har jobbet med det lenge. Så jeg satser på at vi har god kontroll. Det kommer veldig mange syklister. Det kommer veldig mye syklister, og over det vi hadde egentlig trodd kanskje. Vi håpte selvfølgelig på at sånn som det ser ut som nå, så kan det godt være vi er oppe i 400 syklister til lørdag med smått og stort. Og det var noe vi håpte og drømte om, for å si det sånn, men vet aldri. Du må treffe folk, og det har vi tydeligvis gjort. Og du, det er jo et veldig konsentrert løp. Du går jo bare på en kort rundbane her, så publikum har absolutt sjanse til å få sett hva sykkelsporten egentlig er for noe, live. Ja, det var litt tanken bak hele greia, at ikke det her er bare at folk forsvinner ut tidlig om morgenen, og så er de tilbake etter noen timer, og så kan du stå og se når de kommer i mål. Her har vi mulighet til å følge de flere ganger i løpet av hele rittet, og vi får syklisterne veldig tett innpå, så det er... Det var litt av tanken bak det vi gjorde med hele ritt, og som du sier, mye folk, jeg håper det kommer vanvittig mye folk. Det er det vi håper å vise sykkelsporten fra beste side. Været ser ut som spiller på lag med oss nå. Testet denne plassen her nå på 17. mai, og det var plass til mye folk. Så jeg håper at vi kan sammenligne oss litt med en liten 17. mai i Søgne med antall folk. Det her bør være noe folk stiller opp på. Det blir kjempegøy. Andreas Pettersen, Søgne Grand Prix til lørdag. Yes. Du skal sykle. Ser du frem til dette? Det gjør jeg. Jeg ser veldig frem til det. Og du har selvfølgelig et mål? Målet er topp 3 i min klasse. Og klassen er? G16. Hvor mye trener du i løpet av en sesong som dette? En sesong? Ja. Det blir noen sykkelturer, men jeg kommer veldig an på hvor mange ritt jeg skal sykle. Så, men et par timer i uka. Mm. Det gjør det. Men du spiller jo fotball i tillegg? Jeg spiller fotball i tillegg, det gjør jeg. Ja. Driver du med andre ting også? Jeg trener litt på studio, pumper litt jern. Hvorfor det? Nei, det er jo sånn at det er fint i sommeren, og masse jenter som ser på. Du skal jo sykle Søgne Grand Prix til lørdag. Ja. Hvilken klasse er det? Gutter 13. Og navnet ditt er? Erlend Pedersen Javnes. Hvor mye trener du i løpet av en sesong, eller har du trent foran dette løpet? Det er noen sykkeltur, men det er ikke sånn helt sykt mye, for jeg trener mye fotball også. Ja, er det noen i Søgne som ikke spiller fotball, tror du? Det vet jeg ikke. Du har vel sikkert et mål for lørdagen, hvordan har du tenkt å gjøre det? Nei, det er å vinne hele skiten. Vinner han hele skiten? Ja. Og i tillegg til dette så laver de jo dette kids-rittet. Og her har de vært påmeldinger på N247 nå i en god stund, og de har påmeldt over 100 barn. Men de kan fremdeles være med. Ja, når det gjelder kidsrittet, så er det en greie vi har, for dette. Vi synes det er fantastisk gøy å se barn som er med og sykler og har glede av det. Og selvfølgelig med premiering og alt alle. Og det som er litt av greia med forhåndspåmeldinger, det er å se hvor skal vi legge oss med innkjøp av premier og et cetera, for selvfølgelig skal alle ha premier. Kommer det barn her til lørdag, så skal de sykle og de skal få premie, og vi har så det holder. Og som vi sier, vi har ikke hatt kontroll selv på den påmeldingen, og takket være nettavisen her, så har vi fått en fantastisk hjelp både når det gjelder barnerittet og det andre, for å si det sånn. Vi har fått en kjempestøtte. Veldig fornøyd med det. Andreas Tangvall, du skal også sykle til lørdag. Hvilken klasse? Det er 15, nei 16 og 17. Og du har vel sikkert også et mål? Ja, det er jo egentlig topp 3 det også. Så sier guttene her at du er jo den pumper litt igjen. Ja, kan stemme det. Og grunnen til det er? Nei, det er jo Samson Pettersen. Det er jo det. Ja, hva synes du om selve arrangementet? Nei, det er helt supert at det er så mange her. Ja. Stort og fint. Mm. Vet du hvor mange som skal delta i din klasse? Det er jeg ikke helt sikker på. Det er jo 10. Rundt 10 igjen. Jeg tipper rundt 10. Håvard, har du syklet mange ritt før? Ja, syklet en del, men ja, ikke noen i år. Eller, jeg har syklet ikke noen på racersykkel i år, men litt terreng. Du sykler litt terreng, ja? Ja, det gjør jeg også. Er du spent foran lørdagen? Ja, det blir veldig spennende, men for å se hvordan det går, satser topp 3 også da. André Bertelsen, du skal også være med til lørdag. Men nå vil jeg gjerne vite litt hvordan det er å være med i Søgne Sykkelklubb. Det er jo en veldig ung klubb.
Ja, det er utrolig spennende, så mye som skjer. Det blir tatt godt imot og får god hjelp av de som er eldre da. Mm. Og synes du om arrangementet til lørdag? Blir det gøy dette? Ja, det blir veldig gøy. Gøy at det skjer noe i Søgne. Ja. Du Kenneth, og til slutt så har du en oppfordring til publikum. Ja, jeg håper folk kjenner besøkelsetida si her i Søgne, stiller opp, tar med seg både naboer, venner, kjente og familie. Gjerne ta med seg musikkinstrumenter fra skolemusikken, selv om de kanskje ikke er helt lov. Ta med flagg og trommer og kom opp og hei på jentene og guttene som skal sykle. Kjempegøy for de som sykler, og jeg tror det blir kjempegøy for de som kommer og ser på. Det blir grilling, og det blir mat, og det blir servering, og det blir utdeling av pengepremier og andre premier. Det blir et fantastisk opplegg. Så vær så snill, kom og støtte opp. Derfor lykke til på lørdag, så ses vi. Tusen hjertelig takk.